Hallo Røken, og hjertelig velkommen til en ny mandagsshow. Og i dag så er det en veldig fin dag, og det passer veldig perfekt for at det jeg tenkte å gjøre i dag, det er å hilse på sauene som er ute på samme beite, utenfor hendungtomta. Så det jeg skal gjøre er å filme dem og hilse på dem, så få nærkontakt med disse spåkrabatene. Og så vidt jeg hører da, så hører jeg bjelle fra dem. Så da skal jeg gå og hilse på dem og få nærkontakt. Så det er en grunn at sauen ikke kommer i nærheten av der vi bor. Det er på grunn av de setter opp med færreste, så de ikke kan komme seg over. Så det er veldig greit da. De holder seg inne på skogen. Nå hører jeg at bjellene... Nå hører jeg at jeg er inne i skaven. Jeg kan se det her, men jeg tror ikke dere kan se det. Jeg synes det er på grunn av lyset. Sollyset, så jeg får bare komme inn i skyggen. Og fise på det. Ser ut som de sauene har hørt meg, og går litt lenger innover i skogen. Så jeg tror ikke jeg tør å komme meg inn, for at det er så mye sauemøkk rundt omkring i bakken. Så det blir, jeg synes nok at det er like greit at det blir værende på veien, jeg. For å holde, så jeg ikke tråkker på noen sauebæsj. Ja, jeg gjør det, ja. Mens jeg går nedover veien, så har jeg kommet på en tanke på at det er sikkert noen av dere som har hørt, fikk med den sauemassaken vi har her oppe for i sommer. Det var for at nesten 300 sauer har blitt drept av en ulv. Og de klarte å skyte en ulv, og de har gjort en DNA-test på den skudde ulven. Og det skulle vise seg at det er det samme ulven som drepte mange av de sauene her oppe i området, hvor hendeområdet, og så borte ved Toten. Så jeg synes det er herlig at de klarte å få tak i den ulven. Og det skulle vise seg at den er ung. Så den har forvirret seg vekk fra det svenske på en reservat, ulvereservat i Sverige. Helt utrolig at den ulven klarte å komme så langt fra Sverige til hit. Det er jo helt utrolig. Men jeg vet ikke hvordan ulvene er for tiden, men vi må bare følge instinktet og ha nok energi til å gå så langt. Men heldigvis da. Og... hvis jeg lurer på at nå er vi i midten av august, så betyr at det er start, så det betyr at høsten går nærme seg. Så da vil sauene at de skal hjem til gårdene sine. Jeg ser her. Ja, det er en sau som de var beite. Ja, det. Hallo. De får bare filme dere, altså. Ja. Og her har vi to lamunger, som begynner å bli voksne. Og de vokser, ja. Titt deg! Ja. Det er sånn tredjeårigslammer, da. Det er eventuelt, jeg kan si, lamshauer, kan jeg godt si. Se her, som du ser, er jeg helt nesten som tenåring. Ja. Så de vil si det på meg. Jo. Har dere merket til... Oi. Jeg kommer nærmere. Det er sikkert takk. Jo. Det er slik langt merke til halsbåndet på bjella. Det viser farge på hvor mange lammer den har føddes i tidlig i vår. Gul, sånn... hvis jeg ser på den gule båndet her, så betyr det at hun har født to lammunger. Det er forskjellige farger som bøndene viser. For at den gule betyr at den har født to lammer, og det er flere farger avhengig av hvor mange lammer den mora har født i vinter. Det er utrolig stas, da. Ja. Ja, nå har jeg gått et stykke, og jeg har kommet til det punktet på denne veien, at der det er fin utsikt. Se her, da.
Her er fin utsikt over Randsfjorden. Et bra utsiktspunkt. Og så skal jeg vise her noen skikkelig grisete, altså. Er at de sauene her, de er ikke vant til hygiene. Hvis du ser langs den veikanten der. Jeg tror ikke du får sett det her, men se her da. Det er sauebæsj langs kanten ved siden av betongbarrieren. Helt inn der. Det er jo veldig mange, det var veldig mange som klager på alt det grisige som sauene gjort. Og om kvelden da, så da pleier mange sauer å ligge her og ta dem og chilleren. Så det er skikkelig mye grisig. Så det der, som dere kan se, så har det nylig spilt for noen dager siden, men de sauene eier ikke manerer. Så de har bare kommet tilbake hit. Så etter alt det har vært en vannbil og bare spilte bort all møkka, så kommer sauene tilbake og griser til igjen. Ja, ja, de sauene her oppe er skikkelig griserier. Det er som de tre er her enda, så prøver å komme nærmere morgenen. Ja, det er suser, ja. Jo, det er godt å suser. Jo. Hvordan går det med det? Det er nok best å klappe bordet da, for at hvis jeg klapper ungene henne, så kommer hun til å stange inn på meg. Hvis jeg ikke ser det, så går de ikke vannkanten og stirrer på meg. Ja. Jeg tror de kan kjenne meg igjen på grunn av lukta. Uansett, folkens, så tror jeg vi avslutter mandagsshowet her for i dag med å hilse på sauer. Tusen takk for at dere så på. Og så ses vi til neste gang. Ha det bra. Hallo? Ah, jeg vil ikke se hvilken vei med kamera. Jo. Er det du ser det på? Jo. Det tenker jeg ikke å være rett for. Jeg bor like nærheten. Tonight we're running on the right track.